I dag så skal jeg på førpremiere på en film som broren min har dubba hovedrollen til, og den heter Spion i aksjon. Den har premiere 31. august. Nei, sorry, 31. januar, så det om en uke. Og Herman Tømmerås har en av hovedrollene, Stian Blipp også med, så det veldig gøy. Jeg gleder meg veldig til å se den. Jeg vet han har kost seg skikkelig med den dubbinga. Så tror jeg det Will Smith som har den amerikanske versjonen, eller stemmen. Så det jo litt stas da. Så jeg tenkte jeg skulle sminke meg litt, og egentlig snakke om noe som jeg bare har unngått å snakke om litt. Det egentlig ikke så veldig viktig, det kanskje derfor jeg har glemt det litt bort, men det kropp. I forhold til svangerskap og ettersvangerskap. Så var det det da. Klare å sminke seg. Jeg har et speil her. Mens man prater. Det har jeg prøvd før. Jeg ikke særlig god på det. Jeg kan først si at jeg normalvektig. Eller var i hvert fall det. Jeg vet ikke om jeg det lenger nå. Jeg veier jo et par kilo mer. Jo da, jeg jo det. Jeg jo innenfor en normal. Og har heller ikke hatt noe særlig problemer med forholdet til kroppen min i oppveksten opp gjennom årene. Sånn sett har jeg vært heldig, og det jo fint også når man skal gå inn i et svangerskap, at man liksom har et litt sånn avslappet forhold til kroppen, tror jeg. For da gjør den litt som den vil, og det skal den få lov til. De første 16 ukene så gikk jeg ikke opp så veldig mye. Jeg tror det var liksom 2-3 kilo og sånt nå. Og så fra uke 17 til uke 24 så gikk jeg opp 6-7 kilo kanskje. Dritmye gikk jeg opp de ukene der. Sånn helt plutselig, og da bare fikk jeg litt grann sjokk. Det var akkurat som kroppen bare bestemte seg for at nå skal vi liksom kjøre på. Og så går man jo til jordmor. Jeg gjorde i hvert fall det, jeg tror de fleste gjør det. Hvor man får, hvor du blir veid. Og de passer på at du ikke går opp for mye eller for lite og sånne ting. Og da fikk jeg beskjed om at jeg skulle gå opp mellom 9 og 15 kilo. Som jeg synes var litt sånn vanskelig å forholde meg til. Fordi jeg, for det første, er ganske storspist. Men jeg trener, og jeg spiser relativt sunt. Jeg har aldri hatt noen problemer med vekt. Hverken den ene eller den andre veien. Og så skulle jeg plutselig begynne å tenke på og passe på at jeg ikke gikk opp for mye. Men jeg egentlig følte at under svangerskapet så følte jeg at kroppen egentlig tok litt styring og bare gjorde det den ville selv. Sånn som de ukene jeg gikk opp ganske mange kilo, mellom uke 17 og uke 24, så var det ikke sånn at jeg spiste noe voldsomt mye mer. Men jeg fikk følelsen av at kroppen kanskje lagret mer for å gro en baby, rett og slett. Det bremsa jo plutselig opp veldig, igjen, uten at jeg hadde gjort noe spesielt. Så det er litt med det der. Jeg tror det jeg mislikte litt var det at man får noen tall man skal forholde seg til, og så er kropper så forskjellige. Det føltes i hvert fall veldig feil for meg at jeg skulle begrense spisingen min hvis jeg kjente at jeg var sulten, fordi at jeg var redd for at jeg skulle overstige 15 kilo i løpet av hele svangerskapet. Det var sånn, nei, skal jeg sitte her og være sulten og vite at kroppen min skriker etter mat fordi den prøver å ta vare på babyen jeg har i magen, og så skal jeg si nei? Skjer ikke, fordi jordmor har sagt. Altså, jordmors ord går ikke over naturen. Bestemte jeg meg for det. På en annen side så forstår jeg veldig godt at det helt sikkert er mange som tenker at «Åh, nå er jeg gravid, nå kan jeg spise hva jeg vil». Det er ikke hemmelig at det er mange som tenker sånn, og det er jo helt feil. Som de sier, så er det faktisk ikke mange flere kalorier du skal spise i løpet av svangerskapet. Du har faktisk behov for mer ekstra kalorier etter svangerskapet hvis du ammer, fordi da skal du ha ganske feit melk. Så de er nok kanskje litt redde for at folk skal gå i de fellene der. Så jeg bestemte meg for å egentlig bare lytte til kroppen min, prøve å spise sunt, prøve å trene litt, ikke fråtse i noe, bare leve ganske som normalt egentlig. Og jeg endte opp med å gå opp, vi kan runde opp til 20 kilo. Sånn cirka 20 kilo tipper jeg det ble til slutt. Som da er alt for mye, på en måte. Ifølge retningslinjen, altså. For jeg følte ikke at det var for mye. Man må huske det, at man har masse ekstra
vann i kroppen, det veier. Man har en liter ekstra blod, det veier. Man har masse fostervann inni magen. Man har en livmor som mye større. Man har en morkake som veier masse. Man har en baby som veier masse. Det klart at man vil veie litt mer. Og så skal man jo også legge på seg rundt 3 kilo med fett også, for å være klar for å lage denne morsmelka. Så da man jo fort oppe i 8, 9, 10, 11 kilo. De sier også at de som overvektige skal legge på seg enda mindre, kanskje bare så lite som 6 kilo. Men da har du jo nesten egentlig gått ned i vekt under svangerskapet, hvis man skal regne med alt det andre jeg ramsa opp. Jeg forstår ikke helt den måten de tenker på, så jeg bestemte meg for å egentlig bare lytte til kroppen min og bruke sunn fornuft, og det jeg glad for. Jeg ble også rådet til å ikke veie meg rett etter fødselen, at man skulle la det gå en 3 ukers tid, bare stå og fått alt det her raske ut av kroppen, og du faktisk kan se hva du faktisk veier. Så det gjorde jeg, og da hadde jeg gått ned, hvis vi regner med at jeg gikk opp 20 kilo da, så hadde jeg gått ned 14 da. De siste kiloene, nå jeg fortsatt en kilo eller to unna det jeg veide før jeg ble gravid, men de neste da 4 kiloene, de har bare forsvunnet sånn veldig sakte over de siste 4-5 månedene da. Og det synes jeg skikkelig fint, for jeg har liksom ikke trent eller gjort noe eller anstrengt meg. Jeg har prøvd å spise næringsrikt, men også kost meg med godteri og sånne ting som jeg kost meg med. Potetgull og masse bacon og sånn. Ikke for mye da. Og så har på en måte kroppen bare tatt litt sånn ansvar selv. Jeg føler at kroppen styrer det her selv. Kroppen tar seg tid. Jeg beveger meg sakte mot det som den normale vekta mi, uten å legge press på den stakkars, flinke kroppen min, som bare har gjort alt den kan for å gro verdens fineste baby, og ta meg gjennom en fødsel, og gjøre alt den skal gjøre i etterkant også. Jeg bare så stolt av flinke kroppene våre. Så vil jeg ikke legge ytterligere press på at kroppen nå skal drive og slanke seg, og bli stram og fin og sterk. Bare fordi at jeg er så opptatt av det. Jeg er heldigvis ikke så opptatt av det. Så det gikk ikke til hodet på meg, og kroppen min har fått lov til å gjøre det her i sitt eget tempo. Nå har det snart, nå har det gått 5,5 måneder, så snart gått 6 måneder, og da tenker jeg at nå kan man på en måte begynne å bruke kroppen sin sånn som man gjorde før. Så nå jeg i gang med lett trening. Jeg trener sånn 20-25 minutter annenhver dag, prøver jeg. Et par av øktene tyngre, og de andre ganske så lette. Etter hvert også utover våren, hvis jeg ønsker, så kan jeg jo prøve å legge litt mer i det å komme i form. Spise enda litt sunnere, kanskje ha litt lengre økter. Men det er bare viktig for meg at alt gjør uten at jeg legger så voldsomt mye press på kroppen min. Og de sier jo at når det kommer til hvor stor man blir under graviditeten, at man ofte slekter på mammaen sin. Mamma ble ikke sånn kjempestor, og jeg var egentlig ikke så veldig stor før helt sånn siste par ukene jeg gikk på overtid. Da tror jeg bare at jeg este ut på alle måter. Jeg tror det bare var vann i kroppen, og ja, og baby var jo selvfølgelig stor, og ja, hun var ikke sånn kjempestor. Hun var 3695 gram, 50 centimeter lang. Så hun var ikke noe sånn der gigababy heller, men jeg bare ble større. Men jeg var så nysgjerrig på hvordan kommer magen min til å se ut rett før jeg føder og rett etterpå. Så det passet jeg på å ta bilder, så det skal du få se her nå. Dette her på toalettet på Ahus. Her tror jeg har fått en modningspille. Jeg i hvert fall i gang, men det har liksom ikke begynt ordentlig enda. Og så har vi da noen timer etter jeg har født. Fortsatt ganske stor og rar. Og så ble jeg egentlig litt sånn fascinert av, for etter en uke så hadde jeg liksom en slags sånn normal mammakropp. Altså jeg hadde mage, men det var litt mer sånn, jeg kunne ha på meg vanlige klær uten å se gravid ut, og det var jo, klart magen er jo litt sånn pløset og rar, og har litt strekkmerker og sånne ting, men det var bare sånn, oi, jeg har en fungerende kropp igjen liksom. Sprøtt hvor fort det egentlig går. Og så når det kommer til hele kroppen min i dag, så er den utrent. Den har en litt sånn annen fasong rundt hoftene, og mageområdet er selvfølgelig annerledes enn det var før. Jeg har større mage. Det er også mer fett på magen.
og rundt magen på sidene. Og så tenker jeg når musklene i magen på en måte blitt strekt så voldsomt som de har blitt under et svangerskap, så kanskje den aldri på en måte blir like sånn flat igjen. Og det gjør jo selvfølgelig ingenting. Jeg skal jo aldri bli badedraktmodell, har ingen planer om det. Så det gjør jo ikke noe, men det liksom en sånn ting man også bare må slå seg litt til ro med, da, at kroppen kan få endringer som jeg ikke har noen forventninger om at går tilbake, eller forhåpninger om at skal gå tilbake heller, for så vidt. Og den tankegangen tror jeg litt skummel før man blir gravid, og så når man har vært gravid og gått gjennom svangerskapet, fått en nydelig baby, så betyr det overraskende lite. En sånn etter å ha vært gravid, og det er også noe jeg ble veldig bevisst på under graviditeten, så er det hvordan din egen kropp virkelig er din beste venn. Hvor fantastisk og hvor utrolig er det ikke at kroppen din står på for deg dag ut og dag inn. Kroppen ber aldri om noen ting tilbake. All dritten du spiser og drikker, da er kroppen i fullt arbeid hele tiden med å holde deg i livet, holde deg så sunn som mulig, bekjempe alt snopet du spiser, plukke ut næringsstoffer av alt den kan, alltid i full beredskap. Den sover aldri, selv når du sover, så er kroppen din på jobb på en annen måte. Da jeg gikk gravid, så var kroppen min i høyspenn hele veien for å passe på at jeg fikk næringsstoffen jeg trengte, at babyen min fikk de næringsstoffen den trengte, at den fikk næring. Det er helt utrolig hvordan dette maskineriet jobber så hardt og uavbrutt, og hvor utakknemlige vi ofte er overfor kroppen vår. Kroppen din ber liksom aldri om noen ting tilbake. Den bare jobber for deg hele tiden. Og når man virkelig innser det, og kjenner på det, kraften i det etter å ha fått bære frem et barn, så er det veldig vanskelig å stå og se seg i speilet og dra i en valk og bli sint på kroppen. Det er veldig vanskelig å bli sint på kroppen. Det er litt sånn, vet du hva? Du skal få lov å se ut akkurat hvordan du vil, fordi du er så jævlig fet. Sånn, det er det jeg tenker om kropp. Hva tenker du om det her? Har du på en måte vært gravid, eller har du lyst til å bli gravid og gruer deg litt til hvordan du kommer til å håndtere det her med at kroppen endrer seg? Hva er det som skremmer deg? Det må være lov å ha litt tanker rundt det. Vi skal ikke være alt for politisk korrekte her, det må være lov å føle på ting. Og for deg som har født og hatt den reisen som jeg har hatt, kjenner du på noe av det samme? Er det også sånn at du på en måte ser kroppen din i litt sånn nytt lys? Bare fortell i kommentarfeltet her. Apropos ta vare på kroppen sin, jeg gleder meg veldig til å spise snop til filmen etterpå. Lørdagsgodt er alltid best før middag. Skal jeg ta på eyeliner, eller skal jeg ikke gjøre det? Jeg har liksom aldri på meg eyeliner. Jo, jeg gjør det i dag. Nei, men det er ikke så fint. Det er fint med eyeliner hvis man skal ha løsvipper, og det gidder jeg ikke, så jeg dropper det. Lips. Skal jeg spraye meg face og ta på meg mascara, så er det egentlig så for det holde, altså. Det er ikke galla vi skal på, vi skal på førpremiere. Og det er faktisk ikke så lenge til jeg blir hentet av mamma, faktisk. Så jeg lurer på om jeg bare skal stoppe her og ta mascara og sånt fjas off camera, og så kan dere jo bli med. Hei, Mads! Hei, hei! Er vi klare for førpremiere? Det er litt dårligere lyd her nå, for nå har jeg tatt av den mikrofonen.
gøy film, altså. Den det bare å ta med seg kidsa og se med en gang. Jeg lo, så jeg grein, så det var kult. Nå det lørdagskveld, og vi skal kose oss med Grand Prix. Far i huset har lagd mat. Du god å ha, du. Da det klart for rødvin og mys til Grand Prix. Og ja, jeg har fortsatt juletreet oppe. Det skal ned veldig snart. Men jeg ville bare si takk for at du så på, og så høres vi veldig snart.